Kjære landsmøte, jeg født og oppvokst i Lofoten. En region som har høstet rikdommer fra havet så lenge det har bodd folk der. Det har gitt enorm verdiskapning for Norge. Havet, denne evigvarende ressursen, har vært en hel verdens matfat og spiskammer. Det må det også være for våre barn og barnebarn. Jeg er så heldig å være den ordføreren i Norge som har flest fødsler i min kommune. For Skreien, han har nemlig skjønt det. Det er i Lofoten som det er det eventyret. Og det er hit han kommer fra Gyt. Det er her han kommer og legger eggene sine. Og dere, havet trenger nå ambassadører som aldri før. Å forvalte havet, det er en stor oppgave. Vi har havet vårt til lands. Derfor mener jeg, og alle kommunepartiene i Lofoten, at vi skal si nei til olje- og gassutvinning i Lofoten, Vesterålen og Senja. Kjære landsmøte, legg bort kravet om konsekvensutredning. Når jeg mener at vi skal la olja ligge i Lofoten, så er det fordi at vi skal si ja til sjømat, til turisme og til nye næringer. Og det er fordi jeg mener at vi skal utvikle de evigvarende ressursene vi er så heldige å høste av. For det er sånn at skal vi ta vare på kloden vår, så må vi høste mer av havet. Havområdene våre er det viktigste næringsområdet i nord. Derfor vil jeg også være tydelig på at tanken om å gi området vernestatus må vi også legge bort. All havforskning har sterkt frarådet olje- og gassutvinning i Lofoten, Vesterålen og Senja. I Lofoten så har vi snudd befolkningsnedgang til vekst og optimisme. Reiselivsnæringen har vært avgjørende for denne veksten. Vi trenger en bærekraftig og forutsigbar utvikling av fellesgodene våre. Forslaget om at kommunene kan få anledning til å ta inn et besøksbidrag fra turistene, det applauderes fra alle Lofot-kommunene. Kjære landsmøte, et olje- og gassfritt Lofoten vil i seg selv være en solid verdiskaper og vekstfaktor både for fiskeri og for reiselivsnæringen. Takk. Ja.